De fleste turistene er nå vekke, og det hviler fred over bygda. Men så kommer høststormen. Like sikkert som høsten, så kommer stormen. Skumdottene ligger i tykke lag på kaia. Det er tid for landligge. Det er på tide å rydde vekk alt som sjøen kan få tak i. Det er svarte skyer over havet. Store bølger går mot land, som de prøver å rive i filler alt som er langs stranda. I årtusener har de prøvd, men ikke greid det. Så er sauen kommet inn ifra beite. Lammene skal kløppes før de går til slakt. Hele familien deltar i arbeidet. Men med god maskin og god øvelse, så går det hele greit. Men når det er Norges mesterskap i saueklipping på agro, da går det livlig for seg. Nå ligger faktisk Gravdal Torklubb føre. Grønnsakene kommer i hus. De ligger der friske og fine. Det gjelder å skaffe seg vinterforsyning. Ja, skulle du ha noen gulrøtter der, Sigvold? Ja. Hvor mye skal du ha? Jeg tror vi har 20 kilo. De ser jo fine ut. Ja, 25. Ja, det er greit, ja. Det er bare saltstriks. Ja da, det går så fint. Vi har køl å legge dem, så det går fint. Skogbruket er en ny næring på lista. Før i tida var det lite og ingenting skog. Men skogreisinger var 1950-året. Der er treene nå klare for høsting. Noen skaffer store maskiner for å lette arbeidet og for å få kapasitet i arbeidet. Bygdesaga er god å ha. Hadde ikke den, så måtte hun kjøre langt av gårde med tømmeren for å få materialet til eget bruk. Og frakt er kostbart. Nå kan vi få gjort det på stedet. Og vi kan få det spesielle størrelse som vi ønsker. Så er det vinter igjen på lista. Bleik sol over havet. Snøen legger seg over landet. Det er stilt. Men noen er glad for snøen. Den første snøen er alltid velkommen blant de små, og snøballkrig er moro. Og året er slutt. Vinteren er kommet. Snart skal vi vente på en ny vår. Sola lyser bleikt over lista havet.